Hallo, Born her, og velkommen til noget nyt gameplay, når jeg ikke spiller Black Ops 2. Eller øveren der spiller her. Ja, Er det vi ikke bare andet værd? spiller Black Ops bare for det Fuck kan. you, Janne! Du er så jævla homofil! Du må bare holde halve dig! Bliver du humilje? Prøv at kjøre, hvis det er knife. Jeg har glemt det, Tom. Jeg bliver humiliation. Da springer jeg rundt og knife, folk. Hvis du gjør det, så kan man ned til deg og dræbe. Jeg gjør det. Hvorfor heller, så vi har besøk av en som... Nei, det kan vi ikke gjøre med det, kan jeg. Som just fylte ett år eller noe sånt, så... Han ligger jo sovende, og hvis jeg vekker han, så blir jeg jo sammen for med halssåget og slakta... ...resta på min. Men jeg skal vinne den, vet ikke. Nei, det skal du faen ikke. Satan, du! Ah, helvete da. Ligger det når du spawner, og så bare dør du. Jeg liker dette spillet så jævlig mye mer enn Ghost. Ja, jeg gjør jo det så mye lettere. Det liksom ikke sånn Mongo-maps. Ja, mapsene mye mer på dette spillet i hvert fall. Ja, fy faen. Åpner nå. Så går det jo an å rekorde. Ja, det er jo bare det jeg sikker på YouTube som får lov til å rekorde, for det er det jeg kjøper sånne heavy ting som... ...som er heavy. Satan. Satan, det blir en match mellom meg og deg dette her, ja, Bjarne. Ja, men jeg klarer ikke å snipe på den. Sånn som det alltid har vært før. Åh, fuck! Sånn som det alltid har vært før, jo. Faen! Satan, jeg klarer ikke sniper. Jeg faen ikke aim. Med sniper lenger. Den er helt vekk. Åh, herregud! Det er jo flaut! Det er jo litt forskjell på dette her, da, Ghost. Eller, litt og litt. Å, herregud! Så... Jeg vet ikke hva som skjer, men... Jeg bommer bare. Hva er dette for noe?! Jeg klarer jo for faen! Åååååå, han tok selvmord, suicide, fuck off. Ja, takk, takk. Så, det hjelper så... Satan! Så det er noe med at jeg rekorder, at jeg blir stresset, at jeg føler at jeg må gjøre det beste, så blir jeg så dårlig. Så er jeg usikker, nei, det er ordentlig ikke mye, så det... You! Ok, nå er han oppe på de knivene der, så nå kan jeg ikke prøve på 360 lenger, så fuck han. Eller, kanskje? Nei, faen! Nå kan jeg prøve enda mer, bitches. Oh, fuck. Bitch, please, motherfucker! Satan, du er så jævla insane. Hæ? Jeg er bare beast. Skjønner jeg bare knifene, så bare... Oh, damn. Åh, oh, wow, insane. Du er bare sjalu, så hold kjeft. Jeg skal ha first blood, så bare fuck dere. Fuck deg. Faen, ta han der homoen. Faen, ta han. Hvordan faen? Jeg så faen meg sikkert en liten... Det var faen ikke... Det var så vidt jeg kunne ikke håret på han, men han så liksom hele meg. Ja, det er altså det. Jeg trodde liksom det var normalt å kunne se trynet på det i hvert fall, for det at hvis øynene bare gjenger rett inn i en vegg, så kan jo ikke de se alt som finnes. Nei. Å, helvete, faen, camper. Det var min fyr. Faen, du, altså, freeloading, det er noe du er god på. Sikkert. Å, oh, Peacekeeper, ah, den Peacekeeper. Er jo... Jeg har jo ikke kjøpt DLC-en, men jeg er her for det. Da. Da er du sikk. Fy
Ah, ja, ja. Skal nok ikke vinne denne matchen heller. Jeg føler det, når jeg rekorder, at det gjør det med musa at de ikke kan reagere skikkelig. Ja, så... Det er jo mange dårlige unnskyldninger, men akkurat den der, den slipper jeg under. Ja, men herregud. Jeg føler altså at det toget der, det gjør liksom at jeg blir ekstremt dårlig. Ja, men jeg kødde ikke. Jo, det gjør du. Ja, vel, du bestemt for alle. Åh... Jeg synes vi bare brukte KSG. Det husker jeg ikke. Hva er det med han der? Den jæveren ligger der oppe og kjemper. Er de hemorrider siden de må ligge nede, eller? Må du liksom bare springe opp på samme plass hele tiden, bare for å bli mer og mer forbannet på at de kjemper? Du springer faktisk opp på samme plass, jeg gjør. Men hvis du spør hele tiden om de ligger der, så må du jo... Ja, men liksom... Satan da, jeg... Åh, oh, gud, jeg er dårlig. Jeg skulle lene meg litt, for det er jo helt nytt på Ghosted. Ja. Nå, der kom du. Der var meg, ja. Der var du. Ja. Faen, der var du. Ja, knifen er den er 100 bretter. Ja, ikke bedre at han er mongo enn at... Han er oppe, sånn som på Ghost. Jo, det er... Og alle andre er Infinity Ward-spill. Det er så jævlig riktig at de alltid skal lage kniven så jævla. For det, der er jo bare Panic Knife for å øve faens alt. Ja. Ja. Sykk som faen. Altså... Og det høres enda ut som en hest når du rier... En hest som springer når du rier lodet på dette. Ja, sant. Faen, jeg var på akkurat 10 killstrik der, og så bare... Altså, sound på våpen, det er de flinke til å få det ut i, altså. Det er det samme uansett, det. Vi går bare på hvert skuddspill. Oh, boy. Ah, det er ikke faen ikke å slide her, men... Ja. Ja, Dolphin, da gjorde du bare, liksom. Faen! Han skulle bare akkurat ta meg igjen i slutten her nå. Fuck han der! Gud! Fuck han der! Jeg leder jo drit lenge. Ja, andre plass er godt. Hater å gjøre det så dårlig når jeg rekorder, så... Altså, det er nok med å skylle på det en gang. Finn på noe nytt nå, så vi kan tro på det i hvert fall. Jeg bare kutter på den gode greien. Åh, jeg har så dårlig ned rekordet, åh. Det er meg. Ja, du er jævla insane. Så det er Jani, det er Bjarne, og så bare snur jeg meg, og så med en gang jeg ikke kommer der, så kommer Jani i det, altså. I rett der, i trappen.